Av og til så skulle jeg ønske at hukommelsen var som et rom. Et rom hvor jeg når som helst kunne reise rundt og lete etter ting som jeg hadde glemt. På gjerninger eller ugjerninger. En plass hvor lyd, bilder eller det skrevne ord venter på å bli oppdaget igjen. Bli sett på med nye øyne. I Norge så har vi faktisk sånne rom. Enorme arkiver, fylt opp med din historie, min historie, vår historie. Små og store hendelser. Det er som å vandre rundt i nasjonens hukommelse. Åpne dører til fortiden. Kikke inn og kanskje ta lærdom. Kjell Løken, 27 år, flykta fra landet for å kjempe mot tyskerne. Drev han ut på reise. Det var noe trøbbel med vår iranske oppholdstillatelse som var utløpet, slik at vi enten måtte betale en bot eller vandre i arresten. Og siden har vi ikke sett dem, for de forlot Bombay før vi kom dit. Forelsket seg i Agneta fra Sverige, i Odessa, 1941. Giftet seg året etter i Kanada. Det er med dypeste sorg at vi må informere om at din ektemann Kjell Løken har blitt drept i aktiv tjeneste. På gjensyn, min elskede. Agneta måtte gå videre uten sin Kjell. Men historien om Kjell, den lever videre. Som disse gamle legebøkene. Der vi kan studere medisinsk kunnskap fra middelalderen. Stein på stein er kunnskapen blitt bygget. Og stein på stein er landet vårt blitt reist. I høyden og i bredden. Helt ut til havkapp. For mange lå det ingen fremtid i Norge. De ville ut. Og skape seg et nytt liv. I horisonten lå Amerika og glittret og lokket med plenty of miles and yards. De søkte fremtid. Etterkommerne i dag søker fortid og finner sine forfedre i folketellinger, kirkebøker, brev og gamle fotografier. Eller kanskje protokoller fra et fengsel. Arkivene fyller oss med ting som vi kanskje helst vil glemme. Mørke historier som venter på å komme frem i lys. Blir hentet opp fra historiens dyp til nåtidens overflate. Akkurat som oljen. Det sorte gullet som fylte Norges klubbkasse. Og vi sang. Enda høyere. Ja, vi elsker dette landet. Selv om det hadde sin pris. For mange. Alt er her. Frem til akkurat nå. Hvert sekund så flytter nåtiden seg inn i arkivet og blir til fortid. Slik vil disse rommene fortsette å fylles opp. Av dine, mine, våre hendelser, tanker og opplevelser. På godt og på vondt. Både det håndgripelige og alt det vi nå lagrer digitalt. Det er faktisk her nasjonens hukommelse er.